Nå skal vi anta at vi har konstant akselerasjon, og det er et vertikalt kast som vi har med å gjøre nå. Og vi har vært borte i en lignende problemstilling tidligere, men denne er så viktig at vi tar en lignende oppgave en gang til. Bare at nå får vi med akselerasjon her sånn. Og da har vi at vi står på en balkong som er 50 meter over bakken, og så kaster vi en stein rett oppover, eller bittet grann mot høyre her, slik at den da unngår balkongen og er på vei ned igjen. Og så har vi da en del spørsmål som vi regner svarene på etter hvert som vi kommer til de. Og første spørsmålet er, hva er momentanfarten når vi kjenner posisjon som funksjon av tiden? Og så løser jeg den oppgaven med en gang her. Så da kan vi si at V av T er lik S derivert av T. Da skal vi derivere posisjonen. Så vi deriverer bortover her sånn. Da får vi minus 4,91 ganger 2T. Og så får vi pluss 40. Og når vi da regner ut 4,91 ganger 2, så får vi 9,82. Så vi får minus 9,82t og pluss 40. Så det er da svaret på momentanfarten som funksjon av tiden. Og fordi det står minus her, så skjønner vi at farten blir mindre og mindre. Og det er en rett linje. Og når t er lik 0, så får vi en stor startfart, og etter hvert så blir farten da mindre og mindre, og til slutt negativ. Og da snur steinen på toppen her og begynner å rusje nedover igjen. Så det er oppgave A. Så skal vi da på oppgave B finne ut hva er startfarten. Startfarten. Og da løser vi den ved å sette farten ved tiden t lik 0. For vi starter alltid klokka 0. Og da ser vi at vi får minus 9,82 ganger 0. Da skal vi sette 0 i stedet for t her borte i uttrykket. Og så får vi da pluss 40. Og da får vi jo 0 pluss 40, og det er lik 40. Og da har jeg vel ikke sagt det eksplisitt at det er t er gitt i sekunder, men det er liksom litt opplagt da. Vi har meter og sekunder. Så vi får meter per sekund her. Sånn, det er startfarten. 40 meter i sekundet, vi kaster rett oppover. Og så skal vi da på oppgave C finne ut når snur steinen. Når snur steinen. Så vi kaster steinen rett oppover, og så går det saktere og saktere, og så blir farten 0 akkurat på toppen, og så begynner den da å akselerere nedover her sånn. Og når er det vi er på toppen? Ja, når vi løser den så setter vi at V av T er lik 0. Farten er lik 0 på toppen. Ok, det betyr, og V av T har vi her, minus 9,82T pluss 40 er lik 0. Og da får vi at T er lik 40 dele på 9,82. Sånn. Og det er 4,07 sekunder, hvis vi vil ha det så nøyaktig. Bittelite grann over 4 sekunder. Da snur steinen. Så kommer da det nye. Finn et uttrykk for akselerasjon som funksjon av tiden. Så jeg setter det sånn. Hva er akselerasjon som funksjon av tiden? Og så spørsmålstegn. Ja, for å løse den da, så setter vi at A av T, det er jo lik den deriverte av farten. Og farten har vi her, så vi må derivere det uttrykket. Og da ser vi at derivert av 40, det blir 0, så det blir bare minus 9,82. Minus 9,82. Og det er faktisk meter per sekund i andre. Og der skal vi gjøre en observasjon. Dette tallet er ikke avhengig av tiden t. Og da kaller vi det vi har konstant akselerasjon. Konstant akselerasjon.
Og det er et veldig, veldig viktig sak at vi har konstant akselerasjon. Vi skal til og med litt senere utlede fem ligninger som har med konstant bevegelse, med konstant akselerasjon å gjøre. Så det var oppgave D. Og så er da spørsmålet på E. Når treffer steinen bakken? Når treffer steinen bakken? Sånn. Og skal vi løse den? Når steinen kommer ned igjen til bakken, så har jo vi valgt origo her nede ved bakken. Så det som er spesielt da, det er at S, posisjonen S, er lik 0. Så det vi må gjøre for å løse den, det er å sette at S av T er lik 0. Og det betyr at det uttrykket her oppe må settes lik 0. Så da får vi at minus 4,91 T i andre, pluss 40 T, pluss 50, er lik 0. Og det vi da gjør, det er å slå opp dette på en kalkulator, og så finne T. Og da har jeg fått T lik minus 1,1, og det er ikke riktig. Så det setter vi en strek over. Så svaret blir T lik 9,25 sekunder. Så etter 9,25 sekunder, 9 et kvart sekund, så treffer den steinen her bakken. Og så skal vi da til slutt tegne først ST, og så farttid VT, og så akselerasjon tid AT diagrammer. Sånn. Så vi skal rett og slett tegne diagrammer av den funksjonen S og av funksjonen V, også av A, som rett og slett bare er en konstant. Og det kunne vi gjøre ved å sette inn masse tidspunkter og finne funksjonsverdier, men vi kan også bruke et digitalt verktøy. Og her har vi da tegnet ST, altså posisjon-tid-diagram, helt til venstre. Og fordi vi begynte på 50 meter og har valgt origo helt nede ved bakken, så starter vi da på 50 her. Og etter hvert som steinen stiger oppover, så blir jo da farten, momentanfarten, den blir mindre og mindre, fordi den deriverte her blir mindre og mindre. Og akkurat på toppen her, så vil altså farten være null. Og så blir farten negativ, mer og mer negativ, og selvfølgelig når vi passerer 8 sekunder, litt over 8 sekunder, så er vi nede på 50 meters høyde. Og han gikk jo, treffer bakken på 9,25. Det var det vi fant ut her borte, at etter 9,25 sekunder så treffer steinen bakken. Hva skjer egentlig med steinen da? Jo, da vil jo steinen ligge rolig på null, så derfor burde vi egentlig ha en rød strek her sånn. Og det samme kan vi nå, vi kan se på bevegelsen i et fart-tid-diagram. Og til å begynne med så var farten veldig positiv på vei oppover, men så etter hvert som tiden går, så blir da farten mindre og mindre. Og det vi har her, at farten er en rett linje når vi har konstant akselerasjon, det er alltid tilfelle. Fordi akselerasjon er jo den deriverte av denne kurven. Og hvis den da skal være konstant, så må jo dette her bli en rett linje. Slik at farten, den minker og minker og minker, og etter litt over 4 sekunder, 4,07, det var det vi fikk her oppe, 4,07 sekunder, så er farten lik 0. Og etter 8 sekunder så er farten minus 40. Og så kunne vi regnet ut hva farten var etter 9,25 sekunder. Hvis vi nå regner med at steinen ligger dønn rolig med en gang, ikke spretter opp og ned flere ganger, så må vi egentlig tegne en rett strek oppover sånn, og så rett bortover her. Sånn.
Hvis vi deriverer den kurven her, så får vi da minus 9,82, og det var det vi gjorde her oppe. Så momentanakselerasjonen er konstant på minus 9,82, og det er derfor vi har den på nesten minus 10 her. Så jeg passer på å tegne den fram til 9,25, og fordi akselerasjonen da blir null når steinen ligger dønn rolig, så må vi tegne en strek rett oppover sånn, og så rett bortover her. På 0 meter per sekund i annen. Det skal stå meter per sekund i annen som benevning på akselerasjonen. Hvis vi nå hadde valgt å ha positiv retning på aksen nedover, så hadde vi fått en omvendt figur her. Vi hadde fått en rett linje som stiger her sånn, og vi hadde fått 9,82 på positiv her. Så det tenkte jeg vi skulle gjøre på quizzen for å få trening i å se kast med konstant akselerasjon, hvor vi da har positiv retning nedover. Denne typen oppgaver er viktige, og den er så viktig at vi kommer altså til å lære flere formler som beskriver konstant akselerasjon, bevegelse med konstant akselerasjon.